Det var vel vår orkestersjef sin idé opprinnelig. Ja. Og så spurte vi, vi ser jo hele tiden i orkestret på nye konsept, og hvem kan egne seg til å gå inn i et sånt samarbeid, og hvilken musikk kan faktisk musikalsk fungere sammen med sin orkester. Nå sier jeg imponert av Kamp, altså, som har altså det der, og det er ikke alt som ville passe av den settingen. Men det er noe med også det musikalske som de har. De er veldig fornuftige som ikke skriver tekster selv. Mm. Det burde jo flere norske populærartister ta til etterretning. For da har man liksom en tyngde der, og så er de, det er så mye mat i musikken, at det er liksom ikke noe problem å lage store arrangementer i stedet for å legge på litt sånn søt kremtopping, som det ofte blir med popmusikk. Jeg finner vei nu.